Hei sånn! Så hyggelig at dere kan joine meg her når jeg fyrer i peisen. Det er ikke noe jul uten peiskos, vet du. Da er vi kommet til episode 3 av julesmaken. Jeg vet, pus. Det er snart slutt. Og i dag tenkte jeg at vi kan teste julebrus og arrangere deg litt. Hei! Convenient. Godt. Men vi kan jo ikke ha julebrus uten å ha boller avtalt. Og hvilken bolle er best, spør dere sikkert. Det er kun ett svar, og det er beet. Yes! Velkommen tilbake til julesmaken, episode 3. Jeg din vert. Sett på smaken. Juletreet på plass. Lenka har vi der. Peisen er bak alle brusa. Julegenser, nissehue. Alt er på stell. Jeg tullet ikke ned, så jeg skulle ha med litt bolle. Det ble litt bolle, kan du trygt si. Og litt assortert julebrus. Jeg er jo ikke så veldig glad i å drikke kalorier. Så vi har ikke kjøpt så veldig mange sukkerholdige julebruser. De nevnverdige er vel Ringnes sin, Hansa sin, og Hamar sin, og Ås sin. Resten er sukkerfritt. Og så har vi til og med fått inn et lite svenskt innskudd her. Ja, julmust. Hva den smaker har ikke jeg peiling på. Men vi skal arrangere den også. Som vanlig skal jeg benytte min Berlinerbolleskala. Der 5 er det høyeste du kan score, og ja, en er vel strengt at det laveste, men hvis det er virkelig grusomt, så strekker vi oss til null også, tenker jeg. Du kan jo ikke drikke så mye brus uten å ha boller. Så jeg har vært innom Beet og kjøpt 8 boller. Nå skal vi kose oss litt her. Det er jo ikke carbsmus uten grunn. Men hva masse kalorier har vi i det her da? Det er så mange. Vi kan stille brusen her, tenker jeg. Ved siden av juletreet. Var ikke det smart i det? Jeg vet ikke om det er noe poeng i å ha en timer, men vi kan sette den på bare for sånn kontinuitetssynskyld. Den kan stå der, om dere ser den ikke peiling på, men det er good shit. Skal vi begynne med Ås sin julebrus. Den lukter veldig rød brus, det er første en kjerne her. Jeg vil ikke sagt at den var så veldig julete på smak. Den smaker litt mer rødbrus enn noe annet. Så vi må skylle ned med litt bolle. Do you think I have the balls to do this? Oh my god! Yes! Du kan ikke slå bolle fra Beet, det er... Jeg vet ikke hvorfor det er billig til en nisse som har grautskål her, men... Jeg kan betrygge dere, men det smaker i hvert fall ikke graut. Kålsyreskala. Ja, det får dere dømme selv. Jeg vet ikke hvor mye ut av disse her ulumskhetene jeg kommer til å redigere vekk, men vi får se. Den smaker mye mer bringebær enn jeg hadde trodd. Er det en fargekonsentrat fra gulrot oppi her? Because why not? Den var... Det var ikke så veldig mye feil med den, men den var ikke spesielt julete på smak. Så jeg tror vi gir han en... Han havner midt på skalaen. 2,5. 2,5 Berlinerbolle. Til Ås. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja, 8 julbrusen. Pluss ja, wildcard fra Sverige her. Så totalt 9 bruser da, og 8 boller. Så vi kan smake den saken her. Apotekernes julmust. Sukkerfri. Hva så er julmust da? Svenske ting. Hva i alle rumpetroll? Den lukter jo... Hva fytt i helsiken? Det smakte jo batterisyre. Null berlinerbolle. Den er ikke verdt å kjøpe engang. Den var ikke verdt de 4 kroner den koster, for å si det sånn. Vi går over til Hansa sin. Ser jo veldig julete ut. Vil han stå og lufte seg litt grann, mens vi
går til boll nummer 2. Hva er det med disse julebrusene her av fargestoffet fra gulrot? Den har litt mer kals i seg enn Åsien, så den burde være bedre. More sugar, more better, you know? Åh, det er noe kolsyre i hvert fall, men Hansa sin, den 1,5 der inne både for den. Den var ikke noe spesielt god. Den smakte ikke julebrus i hele tatt, så hvem som kjøper den der, skjønner jeg ikke. Nå ser dere hvertfall peisen der bak. Next up. Den her har ikke gulrot i seg, så det er positivt tegn. Det er Ringnes som har tappet den, men det er Hamar Lillehammer bryggeri. Den her var drikkende. Den er oransje på... brun på fargen. Så den her... den her var vesentlig mye mer julesmak på. Sånn julebrus skal smake. Jeg kommer til å få sukkersjokk ut av dette her. Det er den beste så langt. Jeg tror faktisk jeg vil gi den... ja, den skal få... 4. 4 berlinerboller, faktisk. Den skulle jeg lett ned. Nå tror jeg vi må ete litt boller før vi går videre her. Jeg har faktisk 4 sukkerbruser og 4 lettbruser. Det er jo imponerende. Ikke planlagt i hele tatt, men... jeg kommer heller ikke til å drikke opp disse digre flaskene med det første. Det er litt drøyt, selv for meg. Går vi over til klassikeren. Hvertfall her i gården. Her står det, det blir ikke jul uten julbrus. Dette er bare noen favoritten, ja. Vi har egentlig bare brukt og kalt det Ringnes julebrus. Jeg får øvrig også den i testen med desidert flest kalorier. Jeg tror det er kun Urge som slår den. Hvis Urge faktisk har mer. Åh, yes. Den står nok høyst av ulikevel den her, ja. Blir den 4,5 berlinerbollen. Du har litt med den nostalgifaktoren, vet du. Og så er det den mest koselige flaska, synes jeg, personlig. Det burde vært ulovlig å lage så gode boller. Derfor 5 berlinerboller. Easy. Da er vi ferdig med sukkerbrusen. Og beundrer bollene mine. Nå skal jeg si, i kveld skal det bli andre boller. Skal du begynne sånn, du har? Hamar Lillehammer sin lett julebrus. Jeg skal innrømme, jeg har drukket den tidligere. Det er godt. Det er som sukkerfri brus, veldig godt alternativ. Men det smaker ikke helt det samme når du har satt og drukket nesten 2 liter julebrus. Den har beholdt den julete smaken selv om den er sukkerfri. Og så har den heller ikke så veldig mye den der aspartan etter smaken. Noe så imponerende, i og med at han innehevde aspartan. Jeg vil faktisk påstå at den dunker rett opp under den her. Faktisk så nært opp under at han får lik score. 4 berlinerboller på den lette versjonen. Skal du greve på pus? Høres dyrt ut. Jeg skal skryte for den lettbrusen sin her. Den har mer kolsyre seg enn sukkerversjonen. Det kan jeg også nevne. Til de store brusene her, så tar vi koppen i bruk. Det er Grans sin julbrus. X. Den har ikke farget ut av gulrot, selv om den har samme farge som de andre. Den lukter rød brus. Ikke den der særegne julebrussmak lukter. Hvor smart det er å drikke så mye rød brus, julebrus, på så kort tid, vet ikke jeg. Men det var for kaldt her. Den peisen her funket veldig dårlig. Jeg tror jeg må reklamere på den. Here goes nothing. Yeah. Den smaker egentlig bare lett rødbrus. Jeg tenker meg om. Grans julebrus. Den tenker vi rangerer på 2 berlinerboller. Rett under Ås sin. Jeg skulle kledde meg varmere for det her. Da er det Roma sin julebrus som står for tur. Et lite innskudd fra Romeriken, der jeg bor. For der sin del så håper jeg den er god. Eller så må jeg disse deg. Og du, lukta gjør deg ingen fordel i hvert fall. Let's go. Det er den som lukta mest kunstig hittils. Ja, det svenske innslaget skal ikke vi tenke på. Det er ikke alle rompetroll.
Den gröna smakar uppvaskvatten. Det var överraskande. Det tror jag inte jag kommer att vara så förfärdlig. Beklagar Roma. Julbrusen docka. Den får en bärgina bollen med mig. Den var inte god helt att. Det var en strikeout för Roma. Sin julbrus. Jag klarar inte att komma på något brus den smakar likt heller. Och vad ska det smaka med ditt bolla? Bolla! Nej, sista inslaget här. Det är strängt att det inte är en julbrus. Men Cola lagar ju generellt sett inte julbrusen. Det är anser ju Coca-Cola som julbrus nog. Men jag ser det här. En variant här nu. Med kanel i. Coca-Cola cinnamon. Kanel är ju digg. Cola är ju digg. Så varför ska inte det vara digg? Låt oss checka. Ja. Ja. Det smakar cola med kanel. Om det borde vara en ting som kombineras. Nej, det är inte en ting du borde kombinera. Jag får 1,5 berlinerboll med mig. Vi kan börja i bunn. Svensk inslag. 0 berlinerbollar. Så var det Roma, sin julbrus. En berlinerbollen. Coca-Cola. Den fick 1,5 berlinerbollen. Så hade vi då Grans och Hansen. Så bägge fick 2 berlinerbollen. Ås sin julbrus. 2,5 berlinerbollen. Och så är det faktiskt ett sprik här. Det är ingen på 3 eller 3,5. Vi hoppar rätt upp på 4 berlinerbollen. På Hamar och Lillehammer sin julbrus. Och så är det ju också förklart vinnaren. Ringnes sin originala julebrus med 4,5 berlinerbollen. Bollen från Bit får som vanligt 5 berlinerbollen. Det var då en liten uhöjtidlig test. Det är säkert enkelt julebrus jag har missat. Men det är så här superbillig brusande från billig märke. Det har jag inte gadda tagit med. För jag vet att jag har erfaring att smaka söppeldyng blandat med tåfis. Så det orkar vi rett og slett ikke å utsette oss for. Det har faktisk vært ille nok det som har vært her, som står ned mot enden av skalaen. Nå skal jeg gå og kose meg med resten av disse bollene her, og så får dere der ute ha en god jul. Så sees vi neste fredag. Takk for meg.